Nei, vi skal synge om dem som jobber jobber mye om gangen, og så har de lang fri. Her kommer nemlig 16 da på plattform. Jeg jobber på en plattform og sånn en pause partike. Jeg pikker litt rust, men jeg har jo mest lyst på det. Og jeg drømmer meg langt vekk til plasser hvor jeg ikke har året før. Ja, der skal jeg reise, ja, det skal jeg pike det gjør. Og de tankene jeg gjør meg, de ligger surre natt og lang. Så nå setter jeg på dør, og så reiser jeg surre en gang. Og du skal være med meg, det jo sammen vi skal være. For jeg tenker på deg, ja, jeg klarer jo ikke la være. Og så det noe du synger med! Ja! På 16 dag på plattform, 16 dag igjen. Nei, det ikke greit, for nå begynner vi heite igjen. På 16 dag på plattform, på 16 dager uten deg. For du jo så myke, og tankene fyke til deg. Jeg sitter i kantino og gasser meg med gode mat. Når du noe presjøs, så serverer de trøst på en far. Og vi prater litt om lønninger og strefer bort om politikk. Noen syns det bra, mens andre full av kritikk. Og når staten trekker skatt av Nils, så ja, da blåser det du kalt. For hadde de kunnet, så hadde de sikkert tatt av. Men, lomma bok og vokser, og kanskje har vi det så bra. Så nå slutter vi å klage om alle de plager vi har, ja! Seisen da på plattform, seisen da igjen. Nei, det ikke greit, for nå begynner vi heide igjen. Og seisen da på plattform, og seisen dager uten deg. For du jo så myke, og tankene fyke til deg. Seisen da. Det fikk vi rop av ulven også.